Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg prate om spader. I dag så skal jeg også snakke om spader. Jeg har med meg 3 forskjellige spader i dag. Jeg har med meg en såkalt bilspade. Så har jeg med meg en sånn god gammeldags fjellspade fra Vitco eller Rottefella. Og til slutt en moderne snospade beregnet på hardt og tøft bruk i fjellet. Så skal vi gå gjennom hver for seg og så se hva som er forskjellen på dem og hva som er egnet til. Ja, den her bilspaden her, den er sikkert mange som kjenner til. Det er en aluminiumsspade med trehåndtak og en plastikk D-håndtak på toppen. Den er en sånn sak som var kjekt å ha liggende bak i en bil. Sikkert mange som har det. Den er festet her med ja, det er vel nagler både oppe og nede. Og det er en forholdsvis grei spade til sitt bruk. Det som er typisk for en spade her, er at den er kort håndtak. Du får selvfølgelig sånne lignende spader med lengre håndtak også, men da er de ikke så egnet til å ta med seg i sekken. Så det er det som er fordelen med den her, at den er faktisk grei å få med seg. Ikke i sekken, men utenpå selvfølgelig. Det er plusset med den. Et annet pluss er at den er overkommelig pris på. Minuset er det at den selve spaden her tåler ikke all verdens. Litt hardt bruk, litt hard sno, så vil den bøye seg og bli bulkete og ikke så effektiv. Og hvis det er hastverk, altså du faktisk skal grave fram folk som blir tatt av skred for slike ting, så går det til at den ikke er kraftig nok til det, og ikke tåler den bruken, og du da ikke vil oppnå det du ønsker. Men ellers så er det en ganske kurant spade, spesielt tidlig på vinteren når det er mye løs nå, så er det her like god som også som et annet spade. Den andre spaden, det er en klassiker som dessverre ikke er å få tak i lenger, men som kanskje mange har. Det er den her berømmelige Vitco-spaden, eller Rottefella-spaden, som er todelt. Du har en spadedel, og så har du et håndtak. Og det håndtaket her er det også en slags fløytefunksjon på, så du kan bruke den som fløyte. Eventuelt så kan du tre en snor gjennom det hålet der hvis du har en bærefløyte som du har tilgjengelig. Her er det satt på en skrue der. Den skal da passe inn i det hakket her. Og så er det også en sånn ja, det er pukket på et eller annet bak der også, tenker jeg. Som gjør at når du setter den på, skal man se på det, så låser den seg der, og så må du da i tillegg føre opp den aluminiumsringen der for å få den til å låse seg. Så nå er den låst. I tillegg så er det dobbelt, eller trippelt her. Du har selve spaden, og så har du et lag, eller en del der og en del der, slik at det er trippelt rundt der belastningen er størst i det området her. Så det er en ganske solid og sterk spade egentlig. Store fordelen med det her er at den er delbar. Du kan få den ned i sekken, slippe å ha den på utsida, men du kan også selvfølgelig ha den på utsida ferdig montert. Ingenting i veien for det. Den er avrundet. Det betyr at den er helt glimrende når du skal lage snohuler. Det er lett å få avrundet tak og sånt og gå. Jeg har hatt en sånn spade i ja, så lenge jeg har vært aktiv med friluftsliv, sånn tidlig midt på 80-tallet. Og den funker. Den er solid. Dessverre ikke få tak i lenger, som sagt, men kjenner over en sånn, eller eventuelt kan arve en, eller få tak i bruka, så er det et godt kjøp. Det som vi ser på denne her, er at den har da et såkalt T-håndtak. Det betyr det at du har ikke så sterkt håndtak her oppe som du kanskje kunne hatt
med et D-håndtak som har på de 2 andre spaene. Så, og du har en gitt lengde på den. Nå er den ikke så veldig mye kortere enn de øvrige spaene. Men allikevel så vil den da oppleves kanskje som at du ikke har så mye kraft med, og så er det heller ikke så stor flate på det selve spabladet. Det kan være et fordel hvis det har sno, men skal du flytte masse sno, så er det klart at da mister du en del volum på det. Den siste spaden, det er da en sånn mer moderne type spade. Den er også todelt. Der kan du klemme seg her, og så tar fra hverandre selve spabladet. I tillegg så er den teleskopisk, den her. Den heter for øvrig Telepro, Voilet Telepro. Amerikansk merke. Slik at du da kan utvide lengda på den her, for å få en lengre spade, for å da få mer kraft når du skal jobbe med den. I tillegg så har du også et solid D-håndtak på toppen, så gjør at du får lagt mer krefter inn når du skal bruke den. Og det er stor fordel når du bruker votter. Med handsker så er det ok med T-håndtak, men D-håndtak vil bestandig trumfe T-håndtak i forhold til kraft. Så med det ekstra momentet du får når du har den ute, da vil den her være ca. 1 meter lang, så vil den her være en god del lengre enn de andre spadene. Spabladet er som nevnt vil du ta av, klemmer inn her og drar det opp. I tillegg så ser vi at her er det da 4 hull i det spabladet, og det er for at du skal kunne bruke den til andre ting i tillegg. Du kan da blant annet bruke som et snoanker, det vil si at du kan da binde tråd her og feste telt eller ting og tang i snoen. Spesielt nyttig kan det være når det er løst løsere sno. Du kan også selvfølgelig bruke for å sikre hvis det skulle være behov for det, men det er ikke noe trygt sikring liksom en mer fast sikring vil være. I tillegg så kan du bruke noen håler for å binde fast ski og den slags for å lage en pulk for å frakte personer på. Eller du kan bare ha den festet en fjellduk eller noe sånt, du kan bare dra en person etter snoen, men her fremst da som en form for beskyttelse. Så det er jo fullt mulig. Dette her er da laget en veldig sterk 6061 aluminiumslegering, som i tillegg er herdet etter T6-metoden, så den er rett og slett like solid som en stålspade, men er da en vesentlig lettere. Dette er typisk en sånn moderne snospade som blir bruket av folk som går på toppturer og trenger å ha med seg utstyr med tanke på egensikring ved snoskred. Min klare anbefaling er selvfølgelig at du velger den som passer ditt behov best. Den sterkeste og beste valget vil nok uansett være den Voilet-spaden, som da er brukende både på tørrsnø og på hardsnø, men de andre duger også. Og den her er jo selvfølgelig ingenting i breng fra den liggende i bilen heller, som en bilspade, så den kan jo i utgangspunktet erstatte den andre spaden. Så egentlig er dette her min klare anbefaling. Det finnes spader som har plastikk spadeblad og den slags også, men det er jeg ikke sikker på hvor solide de er i hardt bruk. Jeg vil nok stort mer på en spade som er helt i metall, og som denne her, som da er noe av det sterkeste du kan få innenfor aluminium i hvert fall. Den tåler en god del. Da må du opp på relativt solide stålspader for det skal overgå den der i kvalitet. Og det er ikke så enkelt å drasse med seg, så det er ingen tvil at den vinner på de fleste kategoriene slik sett. Ok, det var altså dagens turtips om snospader. Og husk bonustipset om at du kan lage pulk
og snoanker med slike spader som du har hål i spavlaget på. Takk for i dag.